skutt, Joachim. Du er syk, du trenger hjelp. Tror du han gir meg pengene for deg, da? Jeg prøver å hjelpe deg her. Ja, men jeg trenger ikke din hjelp. Jeg har hatt noen greier i leiligheten min. Nok til at de sender meg til Bredtvet. Og Lukas da? Noen må hente han. Jeg står her med sønnen hennes. Er mamma her? Maria. Kom ikke være der. Han leter under 10 kilo. Nå må du hjelpe meg. Hvem er du egentlig? Hvorfor ga du penger til han mann der borte? Han er fattig. Ser du ikke hvor sjukt dette er? At han plutselig skal sitte her og leke far? Jeg tror jeg vet hvem du er. Jeg har sett et bilde av deg en gang. På kjøleskapet til bestefar. Jeg har det veldig bra nå. Det virker ikke som det er så mange som tror at det skal gå bra.